Visste du at det utrolig mange likhetstrekk mellom artisten Prince og forfatteren Charles Dickens? Nick Hornby har skrevet denne boka her, Dickens and Prince, A Particular Kind of Genius. Der sammenligner han karrieren til Prince og karrieren til Dickens, og ifølge Nick Hornby så det mange likhetstrekk. De var ekstremt produktive, de fikk suksess I ung alder, og de var slitt mellom det å lage storkunst og alle kravene som bestilte de utenifra, og de var og på grensen til litt sånn maniske I sin iver etter å bare pumpe ut musikk og litteratur. Så har du ikke hørt på Prince på en stund, og har du ikke lest Dickens på en stund, så begynn med denne her, og så bare glir du inn I Dickens og Prince-land.